De to ukene jeg drev med yoga og spiste organisk, gjorde meg veldig mye bedre. Ja, det ganske lenge siden. 2012, kanskje? 2013? 2012, ja. Jeg har jo ikke drevet med Instagram eller Facebook eller Twitter på veldig lenge. Det er egentlig ganske digg. Jeg har jobbet med en plate. Jeg har vært på Sri Lanka. Blitt glad i å drive med yoga og spise organisk. Dø. Kanskje ikke redd for å dø, men jeg håper det bare ikke skjer for tidlig. Helt clean lik det jeg dro for en time siden, når vi satt og jobbet med Billis i nye plate. Så jeg er absolutt tredje hjul på vognen fortsatt. Snekker. Kanskje. Gøy å bygge noe som bare er fysisk og fast, i stedet for å bygge noe som er i hodet mitt hele tiden. Nei, ikke helt tatt. Er du redd for å være uviktig? Ja, jeg er kjempeviktig. Det har vært så mange spørsmål om det så langt. Ja, man er jo. For så vidt litt det. Er ikke det en del av den der 20-årskrisen? Jo, i hvert fall slutten av 20-årskrisen. Du er kanskje litt for ung til å ha fått den. Du har den nå, ja. Men da er du ferdig med den tidligere, så det er greit. Eller kanskje jeg har den siden. Ja, mest sannsynlig, egentlig. Skikkelig. Ja. Jeg kommer ha krise 7 år. Og så blir jeg 30, og da får jeg en ny krise. Ja, det gjør det. Du kommer aldri til det. Det blir bare en stor krise. Har du flere spørsmål? Nei, det var egentlig bare det jeg synes var interessant.